Jeg er verdens sykeste Karlsson. Vi må skynde oss å få meg seng. Hvorfor skal jeg ikke komme opp taket? Jeg tror ikke kan fly. Rolig, rolig. Jeg tar det på ryggen og heier hoppsen så flyr vi. Pass på den finne i propellen. Tror du virker ikke å gjøre med det? Orker jeg ikke, så tenker jeg noe rart. Det går sikkert bra å bade ikke på motorsla. Hvis du får det, det er plass. Det er hverdagslig sak.